Heisen alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Please Knock on My Door. Jeg veldig glad for at dere tok godt imot det spillet her. Det spillet her litt personlig for meg. Det var derfor jeg valgte å teste det ut. Og jeg veldig spent på hva som kommer til å skje i det spillet her. Så da fortsetter vi bare fra der hvor vi slapp forrige uke. Ok, vi skal prøve å komme tilbake i en rutine og ikke gå glipp av jobb. Klokka nå 8:55. Vi skal på jobb om morgenen, så da tenker jeg kanskje at vi kan se litt på TV nå. Men altså, jeg synes det litt tidlig å gå og legge seg klokka 9 om kvelden, men greit, da gjør vi det. Gå og legg deg. Ok, hva skjedde her nå? Hvorfor sov vi plutselig 24 timer nå? What happened? The tree outside my window. I'm going to miss it, but I have to leave. This apartment holds too many bad memories. Fire morgen, da burde vi klare å stå opp til jobb i dag. Sound of birds, so serene, calming, peaceful. I'm so happy they exist. They keep me company. They fill the quiet. Keep eating, or they make me feel less lonely. Pathetic creatures I can't talk with, let alone knows my existence. Still, I can't imagine looking out through that window and not hear their voices. Focus on food or it's dumb. It's dumb. I can't help it. But that's the reason why I hate rain. It silences everything. It makes every bird go quiet. It makes me feel alone. Halfway through, just a few more days now. It's like hunting down a clock. Merely thinking about Saturday makes me nervous.
Oi, shit! Vi har glemt å jobbe. Vi har en halvtime for seg. Vi skal begynne på jobb om 5 minutter. Strategien min for det spillet her, det å prøve å gjøre de tingene jeg ville gjort selv, og prøve å tenke ut hva det beste å gjøre. Så jeg litt spent på hvordan den strategien fører oss frem her. Got this game on sale. The storyline is decent. Gameplay is mundane. For wasting time, I suppose it's alright. It doesn't keep me engaged, or that's all I ask for. It's all I ask for. Game stopped being entertaining long ago. But I'm not tired enough yet, so I need to play. It's too boring to continue, so I can sleep. It's too boring to continue, why? A whole day with Jenny and her friends. Out for a day in town, sleep or tempting? Tempting. A light breeze, perfume, sounds like a good time, but I can't go. I need to sleep, or it's too daunting. Jeg tror kanskje vi må prøve å pushe den personen her litt til å prøve å komme seg utenfor komfortzonen sin. I'm glad you didn't ask, so I didn't have to say no. Anyway, I got other plans this weekend.
This is the day of the presentation. The day that I have prepared with Will. He's counting on me. Go to work? What if I screw up? Go to work, dude. Så jeg tolker det som skjedde her nå, at vi må prøve å snakke mer med andre mennesker. Så litt av strategien min fremover nå, det at vi skal prøve å chatte mer på internett, for å da prøve å bryte den mur som karakteren vår fikk under ungdomsskoletiden. I regret not running faster. I regret working. I regret meeting Will. Let me forget about today. I regret living. Let me forget about today. I had just left my dad's place after a short visit. Silence filled the car. Leaves flying by, shifting in red and yellow. Its firelight colored the dusty windshield. Dad had just told me, "Don't make me remember, he had cancer." I remember sitting in my room, crying my eyes out, playing a clunky tune on my guitar. A tune I wished I had. Enough. Eat. Play it for him. He beat it because he is strong. Dad will never be beat by something like that, right? Thank you.
Men jeg tenker sånn at hvis det begynner å regne snart, hvorfor gå hjem hvis du står på jobben? Så go inside. My hand shakes as he answers. He sounds so happy that for once I was the one calling him. We pause for a few seconds. He seems to expect me to bring up the reason why I called. It's nothing, I'm fine. I tell him. I tell him I can't keep my life together. My voice cracks. I tell him I don't know what to do. My vision blurs. I tell him I don't have the strength to go on. My wall breaks. This must have been really hard for you. Unsteady breath. I understand what you're going through. Glazed eyes. I'm here for you whenever you need me. My door creaks open. Det er litt mer livligere musikk nå, og det er litt mer solskinn, så... Ok, jeg vet ikke helt hva som skjedde her nå, fordi som jeg prøvde å si før den stemmen i hodet begynte å snakke, så var det litt mer livligere energi. Så jeg begynner å tro at vi er på bedringsvei. Jeg velger å håpe da at jeg nå har valgt å da pushe den karakteren her fram til at han eller hun har turt å ringe faren sin og fortalt alt hva som skjer og åpnet seg for ham. Og jeg prøver å ha den gode rutinen så godt som mulig, men klokka er litt vanskelig noen ganger. Plutselig så begynner jeg å tenke på ting, og da løper klokka fort. I log in to a popular chat service. People use it to keep in touch with old friends. Or so I heard. There's a green dot to Jen's name. Write a message. Du skal ikke logge ut, for vi skal pushe deg på komfortzonen din. Hey, how was work today?
That's the best I could do. My hands are getting fidgety. Why hasn't she answered yet? Wait or write another message. Jeg tror kanskje vi gjør det. Just thought I'd check how things are going with the C6. It seems like a ton of work during our last meeting. Another message. We don't have to talk about it if you don't want to. It's fine. Talk to you later. I quickly shut down the chat. Found the documents. It was my fault. Will might kill me if he finds out. I'm exhausted. I feel haunted. Saturday. Used to hang out with Amy on days like this. Maybe she would even be here to help me today. I wish she was. This is my last chance to look out that window. I should take it. Better eat up. It's like looking at my own life. Den her jeg litt usikker på, fordi vi vil prøve å komme til et bedre sted i livet. Og jeg tenker at hvis det da føles ut som å se på ens eget liv, så det er litt sånn, det kan være den som gjør at alt bare blir bedre. Men samtidig så tenker jeg at det kan kanskje dytte personen ned litt. Men samtidig, det er siste muligheten til å kunne få se ut i vinduet. Se ut av det vinduet. Det er lov. People on cell phones waiting for something to happen. Waiting. A lone tree. Clouds moving away so fast. Hunger. A metaphor. If I was a tree, would I feel lonely, unable to move on? The clouds my only company, but they never stay for long. They never stay. Someone's at the door. Så utrolig snilt gjort av faren å tilby å hjelpe med å flytte. Fordi for meg så har det virket som at faren og karakterene her ikke har hatt det beste forholdet etter at han da fikk kreft. Så det her er jo fremgang, og jeg blir så... Det er så rørende. Jeg blir nesten på gråten fordi jeg føler at nå er ting på rett vei.
han sitter så snabb og grå. Så, der er bare gledestårer, fordi det, han fikk det til. Jeg er så glad. Jeg sitter her med frysninger. Jeg er så utrolig glad for den personen her. Alt ordnet seg til slutt. Vil jeg anbefale spillet her? Ja, absolutt! Jeg vil anbefale det spillet her. Dette er et så utrolig fantastisk fint spill. Det får deg til å gråte, det får deg til å le, det får deg til å... Det får en helt ny... En helt ny måte for deg å tenke på ting på. Min strategi var å pushe den personen her utenfor komfortsonen sin. Og se hva som skjedde. Last ned spillet her. Kjøp det på Steam eller Origin. Det er så verdt pengene sine. Det er et helt fantastisk spill. Jeg er veldig glad for at jeg testet det ut. Det er så rørende og det er så fint. Og det er så mye følelser i det. Så fortell meg gjerne, har du prøvd det spillet her? Hvordan gikk det for deg? For det er jo mange forskjellige alternate endings på det spillet her, alt utifra hva slags valg du tar. Så husk å subscribe på kanalen min hvis du liker det jeg legger ut, og husk å legge inn en tommel opp hvis du vil se mer innslag av andre spill enn The Sims. Legg også igjen en kommentar på hva du synes om denne episoden her. Men da vil jeg uansett takke for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!